Nå skal jeg unboxe de to siste klokkene til Samsung. Vi snakker Samsung Galaxy Watch 4 og Watch 4 Classic. Jeg var så heldig og vært ned om Samsung, eller da, byrået, PR-byrået til Samsung, og plukket opp da Watch 4 og Watch 4 Classic. To helt nye smartklokker som nylig ble lansert, og som kommer for salg i butikkene 27. august. Og før jeg liksom begynner å pakke opp, så må jeg bare si at jeg gleder meg ekstra mye, blant annet fordi jeg har ikke hatt en skikkelig smartklokke siden første generasjons Apple Watch, og det begynner å bli veldig lenge siden. Den henger på veggen der borte. Og jeg har vært på Samsung ganske lang tid for å forsøke å få lånt en smartklokke. For blant annet da å teste hvor mye helsedata kan jeg få ut av disse klokkene når jeg da er på en av mine natur- og teknologiturer. Og de har jo blitt en del av siden pandemien startet. Det var jo det som skulle til for å få meg ut i den norske fjellheimen. Og akkurat nå så lurer jeg på, skal jeg gå for Galaxy Watch 4 først, eller Watch 4 Classic? Jeg går for den rimeligste, ja. Galaxy Watch 4 koster fra 2990 kroner, mens Galaxy Watch 4 Classic ligger på tusenlappen over. Det er det ene. Det andre er litt designmessige forskjeller, derav sikkert også da prisen. Og for så vidt også da størrelsen, etter hva jeg kan forstå, så er da Galaxy Watch 4 noe mindre. Jeg tror det starter på 40 mm og går opp til 44, mens Classicen starter vel på 42 og går opp til 46 mm. Kommer i forskjellige farger selvfølgelig. Jeg vet ikke hva det er jeg har fått lov til å låne, men here goes nothing. Her ligger et eller annet på innsiden. Skal vi ta det først da? Ta det papirmessige. Eller det er ikke sikkert det er papir. Jeg tipper jo at her ligger det da en magnetisk lader blant annet. Og det hadde jeg rett i. USB der, magnetisk lader der, som du da legger klokken oppå. Og jeg har vært da så heldig å få låne da en svarten. Og ikke bare er den svart, den har også da gummibånd, eller gummireim. Hvilket da egner seg perfekt når du da er ute og trener, går på tur, og på generelt grunnlag da svetter. Så synes jeg vel for så vidt også den matte svarte fargen er såpass fin, at jeg kan jo glatt bruke den her også da til en dress. For nå som samfunnet åpner igjen, så er jo tiden i ferd med å komme i hvert fall tilbake til at undertegnene skal ut litt mer på farten. Og således har kle seg litt bedre. Hva er noe bedre da enn å kle seg med wearable-teknologi som den her? Åh, lekker. Hvis jeg nå kjapt går innom Samsung sin nettside og ser litt på Watch 4, så er det jo trening og helse som står i fokus her. Lær kroppen din å kjenne i dybden. Og med dybden så mener jo de også da at du skal kunne få en BIA-måling ved hjelp av to fingre på bare 15 sekunder, hvor som helst og når som helst. Også da full egentlig body scanning om hvordan det står til med helsen din. Alt fra puls, blodtrykk, se hva mer står det her da. Etter en innledende kalibrering kan sensorene raskt måle blodtrykket ditt. Du kan også følge med på hjerterytmen via EKG-data og måle pulsen. Alle data kan overføres til mobilen og deretter deles med andre i den grad du ønsker det. Dette er jo Samsungs første Wear OS baserte smarttelefon, altså da Google sitt Wear OS, powered by Samsung. Og denne kan jo da selvfølgelig fungere alene, også da sømløst sammen med andre Samsung-enheter, så den skal jo definitivt da kobles opp mot Samsung Galaxy S21 Ultra 5G. Det gjør vi en annen gang. Den mest omfattende søvnanalysen noensinne på en Galaxy Watch. Stilrent og gjennomtenkt design, smidig, sømløs og ikonisk. Hver dag har en ny bakgrunn, og så videre, og så videre. Ok, det var i korte trekk, unboxingen av den her. Ved første øyekast, så må jeg jo si at den ser
enkel og lekker, akkurat så enkel og lekker som den bør se ut, så er spørsmålet, kommer jeg til å gå for den her på min neste tur, eller kommer vi da til å satse på Samsung Galaxy Watch 4 Classic? Det blir faktisk et vanskelig valg. Nå gir jeg ikke å pakke opp baksiden av den, for den inneholder da den samme laderen, og det ville overraske meg veldig om ikke jeg kan bruke da laderen mellom de to klokkene. Svart den også, med svart gummireim, kjenner du umiddelbart at den veier mye mer. Oi, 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 se på den her. Fy fader og lekker. Jeg vet foreløpig ikke om den har flere tjenester utover hva, og da snakker jeg helsetjenester, utover hva den godeste Watch 4 har. Tusenlappen høyre veier litt mer. Har dette tannhjulet, er større fra 44 til 46, kommer også i fem forskjellige farger, og da med flere forskjellige reimer, alt for din helse, lær kroppen din å kjenne i dybden, ser ut som det er mye av det samme der. Nevn en treningsform og klokken følger med. Uff, herregud, dette gleder jeg meg så vanvittig til å teste. En klokke som tar vare på deg. Bra. Jeg trenger at noen tar vare på meg når jeg er ute på tur alene. Fra 3990, som sagt, og begge klokkene blir da tilgjengelig fra 27. august. Nå må jeg bare installere, teste, prøve ut, og så kommer det nok en video fra det også, på et eller annet tidspunkt. Snakk sammen.